Hvorfor skal man lære tysk? Jeg heter Sandra Kolstad og er musiker. Bor i Tyskland, i Berlin. Jeg heter Jørgen Fonstad. Jeg har brukt tyske jobben i det tyske eksportrådet, i Mohai V-Learning og i den norske eksporthandelsportalen Nordtrade. Tysk er veldig likt norsk. Grammatikken er annerledes, men ordene er veldig like. Men det sier seg selv at ved å lære seg språket i landet, så kommer man nærere på samfunnet og ikke minst menneskene som bor der. Man velger tysk fordi det er smart, lærerikt, og i dag skiller man seg faktisk ut fra mengden. Det å lære seg et språk som er kanskje mer morsomt og eksotisk fordi man skal gå på ferie, er også fint det, men det er ikke der utenrikshandelen vår går med. Interessant språk og et vakkert språk. Det har vært veldig viktig for både vår på en måte, politiske historie i Europa og vår kulturhistorie. Å være god i engelsk er en forutsetning, men å kunne det ekstra fremmedspråket er nøkkelen til suksess. Mitt tyske yndlingsord har jeg akkurat lært, og det er Wahlheimat. Og det betyr rett og slett det hjemstedet som du har valgt selv. Jeg er utrolig glad for at jeg lærte tysk. Det har gitt meg noen helt unike jobbmuligheter, et utrolig spennende nettverk og mange gode venner.